Give me a big bear. Big bear? A big bear. There you go. Ah, wonderful. Oh, ah, beautiful. Good. I have to go to the toilet, beautiful. Holzami, no, it's me, so. Betreuen, hasten, dumm. Jævla Norrbag! Nå skal du ut! Nei, faen, jeg har pils her! Ja, du får den hit! Hei! Norskbil da! Hello! Come on, girls! Thank you.
Hallå! Insamling, insamling, TV-aksjon. Takk skal du ha. Må være fettabøg, du. Takk for at dere inviterte meg hit I kveld. Det TV-aksjon. Og endelig skulle pengene gå til Fettaskogen. For om de ikke vet det da, så kan jeg fortelle dere det. At fettafolket har vært en lang dem. Stygg lang også har vært faktisk. Helt siden 1600-tallet har de bodd på fetta. Og faren at sjølen da, eller var det jo kanskje bestefaren at den... far, ja. Som kom flyttene dit og busette seg på gården Myrvålen. Eller gård og gård da, det var ikke noe gård lær. Og det var så bløtt at de var nødt til å sette opp en husbåt I stedet. Jeg minnes ett år, da var det flom. Og da havna vi faktisk ned på, ja, ned om videregående skolen på Levanger her. Så vi var der et par år. Før vi kom oss tilbake da. Nei, jeg som representerer fettafolket da, så fettaskogen. Og de blir kapt ned skogen vår nå. De sier at ørin må vekse. Jeg hører ikke hva de sier. Plagestart med for små øri. Nei, noen er noe redd for at det skal bli miljøskade nede på her tøy også. Det var faktisk til fastlegen min sist, var ikke hun. Og Maiken heter hun da. Og hun mente meg allerede har viktig miljøskad, hun. Nei, oi, sa han, unnskyld, omforladels. Unnskyld, jeg har presentert meg selv ennå. Men det altså... Som igjen, Hugo. Ja, Hugo Myrvold fra Fetta. Hverdag kabel-tv har gribet ned dem også. Begynte å lage kabel og fiber. Og det gikk ikke lang tid før jeg har fått fibermyalgi. Og han blir så stiv. Stygg, stiv din, tror jeg. Og de kan jo bare tenke dere hvor jeg har vært I Stiven. Til leggene. Oho. Jeg skal på Martnan en tur nå, så. Samle inn peng. Jeg vann meg et par fribilletter på Martnan for noen år siden. Jeg på Marsimartnan på Levanger, da. Eller I Levanger, som noen ser. Blir ikke så lenge. Liker meg best på fatta. Eller I fatta, som noen ser. Jeg bare kjører inn. Jeg bare kjører inn. Vi flagget som en bom nede på oss. Hen inn. De må sette opp og sperre av veien. Vi river ned. Ingjære da, nå skriver jeg litt om meg, men det faktisk sånn da, at den ordtaket som Ingjære har, det som vi laget. Mora mi sa at jeg var en liten gutt,
at det var noe godt å våtte hvordan det skulle gå med en Hugo. Men det er noe bare å se på meg det. Det var melkbyen som kom kjøre, kanskje. Den tiende folket, vi har dem og nedpå åt oss. De er fæle, dem også. Vi kappte ned skoen. Prøv å smøre oss, fette folket. To gratis oster i året. Helvetes fettaslekere. Nei, jeg skal videre. Jeg skal over Martina nå for å samle inn det til skoen. Men før i det, så lurte jeg på om de kunne være med på et prosjekt jeg har på skoen i helveårstid. Det er noe jeg har arbeidet med i stunden. Det er noe for å bli litt motiveret når man skal på innsamling som det da. Og da vil jeg ha med dere på det. Så da gjentar dere efter meg nå. I med en F. I med en E. E. I med en T. E. I med en T, T. E. I med en A. A. Hva er det de tenker på de oppe i hel? Der var jeg. Men her ser det ikke noe målt der. Det står det at det skal være her også. Vi var bestandig her, vi. Ja, jeg og fatteren da. Var aldri noen folker heller. Det var så mye rad i det. Plukket tomt det som var til målt. Jeg arvet kartet til faren min i 1997. Samme året som en forsvann i fjellet. De sa han fikk noen problemer med pekken. Moren min nevnte noen og aldri noe om det. Men det var vist en bjønn som til slutt felten, ja. Åh! Det har vært mye avgiftsskriveri om meg senere tiden. Jeg rotet meg bort, altså. Jeg var nå oppe på en stekgryt-pannlokk-bola. Og der var det måtte jeg hente et helikopter før vekkene. Og så var jeg nede i tarmslungene for en par vekker siden, og der gikk jeg gærlig der også. Måtte jeg med båt og der da. Jeg gikk ikke virkelig hentet med snøskuter ennå. Men jeg må fortelle, det var en par år siden. Da var jeg bort en 3-4 vekker. Og når jeg kom hjem, var jeg død. De hadde begravlagt meg, så. Pyntet med moltblomster på grava. Men det var da gærlig moltplukker de hadde gravlagt. Ja, delet litt etter kort. Her. Skal vi se. 185, 186, 87, 88, 89, 90, 91, 90... Dabben! Svekke i meg! Daffen, kiss! Anna folk her også, ja. Ja, jeg er nå ute og plukker multer da, vet du. Multer? Ja, multer. Vi sier molt. Mult? Molt! Ja, multer. Nei, faen. Molt! Mult. Molt. Molt. Katrine. Skal vi danse? Bonderomantikk. Daffen, hun er skitlensje. Ikke verst, du. Molt. Skal jeg si en ting, Kiss? Jeg var på Credo, borte i Trondheim der.
fikk jeg servert den nydeligste multesorbien. Multesorbi? Ja, multeis da. Ja, det skal det være nå. Så nå har jeg vært og letet I Trondheim by all over the place etter multer. Hadde ikke en skit. Nei. Så var jeg nede på multehuset, rett nedi der. Kjøpte meg den nye Mult 2000. Det en såkalt multistikk. Og du kan ta en sånn snap, men. Nei, det går ikke. Skal du ta en snap? Nei, ikke noe snap på henne. Men si meg, Kis. Hvordan du klar å finne multer, da? Nå har det seg sånn at jeg har en kart. Kart? En kart, ja. Antegnet versjon som viser hvor... Hvor multa igjen? Får jeg se på det? Jeg får se på det, da. Ja, greit. Her kjører du. Se meg, hvor vi han her, da? Er vi her? Der? Ja. Men det der jo bildet av et multekart. Ja, et multekart. Hei! Daffen! Down on your knees, pussy boys! Ja. Eier han ned på kneet, Kiss. Begge. Fjell Henrik Berkvest fra Pekk. Pekk, Kiss? Pekk, ja. Politiets etterretningstjeneste for kart og kuk. Kuk? Det var det underlige fagfelt. Du har ikke sett statistikk du, på hvor mye blotting det I fjellet nå til dags. Jeg litt under kart, ja. Ja, det skal jeg si det. Men det tydelig at det problemet her, det omgår kart. Nei. Jo, det det. Vet du ikke hvor mye problemer vi har hatt med folk som får å plukke kart I fjellet? Det ikke lov, det. Det forbudt. Skal jeg si det, dere? Spesielt på slutten av 90-tallet så hadde vi kjempetrøbbel av en kar som var oppe her, plukket tur alt. Det var tomt I fjellet. Så vi måtte til slutt søke om fellingstillatelse på han. Så vi tonet ut. Men når vi skulle plukke ned skrotten, så har vi vært noen bjønn oppe her. Så det var bare røggmargen igjen på han. Havnet ikke I kartoteket han, for å si det sånn. Men var noe snarlik deg og den karen. Men back to business. Jeg nødt til å se hva de har I bøtta nok, hørs? Nei, nei. Bjerkvist? Hva de sier? En voldsomt støgg bjersak oppi Verdalen. Oppi Fisølet. Vi kommer. Steinsborg, hvor du? Takk for deg. Pekk kjører full utrykning I Fisølet. Men det var flaks, sju. Oh. Men si meg, skal vi ikke bare ta en sånn multesnap? En multsnaps, ja. Det kan vi ta, ja. Vær så god. Oh. Si meg, vi tar da bare en snap, vi gjør ikke. Ja, vi gjør det, vi gjør det. Si mult, Ferisje! Det hvor godt det å være bortbedt på med dag! Oh. Så vi triver at dere vil komme også. Det så lenge vi har vært bortbedt, han enda her. Det lenge siden. Ja, stygg lenge. Jeg så spent jeg kan Roger og Rorna til I dag.
Men vi så mye hemmelighetsfull å stå på kjøkkenet hele dag. Men hvor det blir etter Roger da? La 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 la! Nå er jeg spent, kan jeg tenke meg. Jeg er så hedig! Før vi begynner, så må jeg og Berit få lov til å takke dere så varmt for at dere ville komme i dag. Kjempetrivelig. Så koselig. Takk for innbyd også. Og så tenkte jeg kanskje det at Berit kunne begynne å skjenke opp i litt nå mens jeg presenterer menyen. Alt er selvsagt kortrest. Vi starter med hovedretten. Det er biffgryt med kjøtt fra Stekstad-hotellet. Wow! Til forrett da, så har vi en ertesjup fra Øyna Parsken på Andrøya. Ikke noe tur. Og så du, så har jeg fått ordnet til drikke. Der har vi kalvpest ifra ete. Det smikker godt. Vet du hva? Du ber oss på med dag, og så serverer du kalvpest også. Ja, men har du ikke lest at det skal være stygg bra for fordøyelsen? Nei. Du må ta en stor sup da, for hun er stygg opp på smak, skjønner du? Jo, ja. Så de serverer kalvpest på flask nå, altså? Mm. Nei, de må dit og tappe selv, ja. Herre blir bare vær, det. Selvtappet kalvpest, sånn, du. Men Einar, du må ikke være så negativ. Det er mye annet godt enn å smake på. Den er stygg god. Men jeg ser det at den gryta, du ble litt mer vassen enn jeg tenkte. Men det er så mye godt oppi at vi tar av lav. Ja, jeg fyller på litt åt oss. Fyll på åt oss, du. Få meg et par røsa. Jeg skal nå ha mer enn denne her, jeg ser det. Det er helt ærlig. Åh, nå gleder jeg meg. Lukta så mye godt. Oi, nei, der. Åh! Var ikke det bra god? Stygg godt. Var det jeg sa? Yes! Har dere forresten hørt det med Knut? Knut? Hva er det han? Han er virkelig skjev. Knut ble til homo? Det er uhøflig det. Snakke sånn når vi går bort. Nå må spør. Nei, han er bare virkelig plagdes med ryggen da. Homo er mer styggland. NRK i går, denne med føglene. Nei. Det var så mye interessant. Det handlet om hvordan føglene matet føglungene sin. Kjempeprogram, altså. Det høres jævlig kjedelig ut, det. Ja, så du vet hvordan de gjør det, du da, liksom? Nei. Nei? Kan ikke fortelle? Klart jeg kan fortelle. Først, så et de maten selv. Jeg skjønte ikke dere. Nei, hæ? Kan ikke du ta og vise meg? Jeg kan vise deg med føvlene, ja. Klart jeg kan, ja. Ta igjen, da. Sånn, Tersk.
helvete varmt opp, jeg. Skal vi ta med oss litt kelpes og så gå på verandaen og se ut på det, Gustav? Kassan min oppå der. Noe bra, hæ? Brenn oppi der! Hva gjør du? Skal jeg springe og hente rekken? Nei. Nå skal vi sløkke, da! Vi er nødt til å fylle opp og sprut. Ja. Nå er vi helt dit, da. Jo. Begynner her, du. Nå får vi godt oppover her, nå. Rett eller munnfull nå, da! Og så tær vi til tre. Og tær vi til tre, ok, ja. Ikk godt og vått og kos det går. Ikk godt og vått og neste år. Ikk godt og vått og om det blir. Hei, min fantastisk revy. Fantastisk revy, ikk godt og vått og neste år.